Elasticiteten, et eksempel. Flybussen AS har leid inn studenter ved Høgskolen i Molde og funnet ut at sammenhengen mellom etterspørsel av flybussbilletter og pris er gitt ved dette uttrykket. Der C er en konstant, som er 35 kroner, og P er som sagt prisen. Da skal vi finne priselastisiteten, tolke resultatet fra oppgave A, og hvor mye vil etterspørselen av flybussreiser endre seg med dersom prisen øker med 2,5%. Og til slutt skal vi svare på spørsmålet, spiller konstanten C noen rolle i denne oppgaven? Så la oss se litt på det. La oss starte med å regne ut priselastisiteten i oppgave A. Priselastisitet. Og da kan vi se på definisjonen av elastisitet, momentan elastisitet, sånn som vi definerte i en tidligere video. Da var den gitt ved dette uttrykket. Så la oss bare skrive opp det her. Så i stedet for Y, så har vi her pris det snakkes om. Så i stedet for her X av Y, så har vi X av P, men det er jo bare et navn, så det spiller ingen rolle. Så vi skal finne altså E av pris, så funksjonen av x, og det er ifølge denne definisjonen, så er det lik. Det er x av p, dp, gange p delt på x av p. Så da må vi finne den deriverte, og så setter vi inn det. D dp av x av p, men x av p er jo det her, som er C delt på P opphøyd i 1,3. Og det skal ganges med prisen P, og deles på X, som er dette. Som er C delt på P i 1,3. Er lik. Da har jeg ville skrive om den der, fordi at 1 over P i 1,3, det er det samme som P i minus 1,3. Så bruker vi det her, for da er det her enklere å derivere. Da blir det C ganger P opphøyd i minus 1,3. Og så ganger her med P av 1,3 både oppe og nede. Og grunnen til det, da får jeg den der bort. Og da får jeg her P i første ganger P i 1,3. Delt på C, og det er lik. Så kan jeg derivere den her, og da får jeg C ganger minus 1,3. Parentes her er veldig viktig, helt avgjørende. Så deriverer jeg denne, altså det blir minus 1,3 minus 1, ganger P i 1,3, delt på C. Så P i første her, grunnen til at jeg skrev den eneren der, er at da ser vi at P opphøyd i minus 1,3 minus 1 er minus 2,3. Og dette her er jo P i første ganger P i 1,3 er jo også 2,3, så den og den kansellerer. Fordi at det er ganger mellom alle ledder, ser vi. Den C-en der går mot den C-en der. Og da ser vi at det eneste som overlever er den minus 1,3. Så da ser vi at priselastisiteten er negativ, og det er jo som forventet, for når prisen skrus opp, så går etterspørselen ned, og det stemmer med intuisjon. Så skal vi tolke resultatet i B. Så la oss se litt på det. Tolkning i oppgave B. Da så vi at det her, priselastisiteten, den var lik minus 1,3. Og da blir tolkingen at dersom billettprisen øker med 1%, så vil etterspørselen etter bussbilletter minke med 1,3. Minke fordi det er minus. Med andre ord, la oss skrive ned det her. Dersom billettprisen P øker
med 1%, så vil etterspørselen etter flybussbilletter det vil minke av følgende grunner, fordi at den er negativ, minke med 1,3%. Så oppgave C. Hvor mye vil etterspørselen av bussreiser endre seg med dersom prisen øker med 2,5? Og da ser vi det nesten allerede ut fra tolkninga, at hvis vi har 1% her, eller 2,5 i stedet for 1, så vil det her bare minke med 2,5 ganger 1,3. Men la oss gjøre det her eksplisitt og litt mer skikkelig. Og la oss da se på dette her, nemlig at priselastisiteten, det kan skrives med ord på følgende måte av samme grunner som her, for dette og dette er egentlig det samme. Det eneste forskjellen er at her har vi tatt en grenseverdi når vi kommer og regner den momentane elastisiteten, slik at den her går til dx, og den her går til dy, når endringen blir infinitesimalt liten. Men det her er det samme, nemlig at det her er det samme som prosentvis endring i etterspørsel x delt på prosentvis endring i prisen da, p i vårt tilfelle. For vi hadde pris her i stedet for y. Og da ser vi at det vi vet, det er verdien på den her, som er minus 1,3. Reduksjonsfaktoren om du vil. Vi har også oppgitt i oppgaven at prisen øker med 2,5, slik at vi kjenner at denne her, det er lik 2,5%. Så det vi da gjør, vi tar bare og ganger med nevneren. Så la oss gjøre det eksplisitt. EP av x er lik, parentes, prosentvis endring x delt på prosentvis endring prisen p. Så ganger vi med den her på begge sider, og da får vi, så snur vi bare om, prosentvis endring x er lik EP av x gange prosentvis endring i p. Men denne her, den var jo minus 1,3. Og den her, den var jo oppgitt til 2,5. Så den er 2,5%. Så ganger vi med minus 1,3 med 2,5. Og da får vi minus 3,25%. Med andre ord, hvis vi øker prisen med 2,5%, så vil den prosentvise endringen av etterspørsel x bli minus 3,25%, altså vi får en reduksjon av etterspørselen på 3,25%. Så, hva er det siste spørsmålet? Spiller konstanten C 35 kroner noen rolle i denne oppgaven? Og da kan vi gå tilbake igjen og se på det vi gjorde oppgave A, når vi fant priselastisiteten. Og da ser vi at konstanten C kansellerer her. Altså den er helt uavhengig av C. Så uansett om C er 35 kroner eller 10 000 kroner, så spiller det ingen rolle, fordi at slutsvaret, EP av x,
är helt uavhängig av scen? Så svaret är nej, den spelar ingen roll I denna uppgave.